Jeg har inngått et samarbeid med BEWI, først og fremst fordi jeg traff veldig bra på profilen. Jeg synes det matcher veldig bra til det jeg står for og det jeg har lyst til å bli associert med. De er veldig gode på gjenbruk, resirkulering av produkter de produserer og selger og sender rundt om i hele verden. Og at det blir brukt om og om igjen. Det setter jeg veldig pris på, og så synes jeg det er veldig fremoverlent da, med tanke på det miljøbevisste valget de tar rundt måten de behandler produktene sine og bruker det på nytt. Så er det jo veldig kjekt å være norsk nordmann og på en måte reise rundt i verden, reise rundt i Europa med ja, en norsk merkevare da, i ryggen.